Nå skal jeg vise deg hvordan du kan ta et bilde i en Windows 10 operativsystem. Du går ned i venstre hjørne og så begynner du å skrive kamera, og så trykker du på kamera for å få fram kameraappen. Nå er jeg plassert inne i kameraappen. Her må man velge om man skal ta video eller bilde. Jeg velger i dette tilfellet å gå over til bilde. Så trykker man på knappen borte til høyre, og da har man tatt bilde. Man kan klikke ned i høyre hjørne for å få se det bildet som ble tatt. Nå kan det ofte være litt forvirring av hvor ble dette bildet av. Vi kan gå opp i høyre hjørne og trykke på disse tre prikkene, og så kan vi åpne mappe. Fordi den havner allerede under brukeren din og bilder og kamerabilder. Men du har en mulighet også til å trykke på de tre prikkene og velge kopier. Og så kan du kopiere dette bildet inn i et annet program. Du har også muligheten til å trykke på del og dele dette bildet med andre tjenester. Du kan nå åpne de bildene du har tatt gjennom bilderappen. Du går ned i venstre hjørne, begynner å skrive bilder, og så får du opp bilderappen som ser ut som dette her, og de nyeste bildene kommer øverst. Så hvis du nå klikker inn på det bildet du ønsker å bearbeide, så kan du gjøre det her. Her har du muligheter til å rotere og så videre, beskjære, men vi skal titte på redigere opprett. Her inne får jeg nå muligheten til å kunne tegne. Her velger jeg farge. Hvis jeg skal ha en rødt horn i panna for eksempel, så kan jeg gjøre det her. Jeg kan gå inn på toppen her og velge at jeg skal ha en blå bart på denne måten. Og tegne på bildet. Og man får muligheter til å gjøre som man vil med bildet. Da trykker jeg på lagre en kopi, og da får vi en kopi av bildet. Nå kan jeg videre bearbeide dette bildet. Hvis jeg igjen går på redigere opprett, så har jeg mulighet til å legge til tekst på bildet. Trykker jeg på den, så skriver jeg inn og velger hvordan teksten min skal være. Eventyrlysten velger jeg, og så skriver jeg inn teksten her. Her kan man velge mye på oppsett på skjermen her, hvor man skal ha den. Og man kan selvfølgelig velge forskjellige typer hvordan dette skal bli seende ut på denne måten. Og når man er først her, så tenker jeg også at man kunne vise at man kan legge til filtre hvis man ønsker til det på for å få til forskjellige effekter hvis man måtte ønske det. Også her går man ned i høyre hjørne og trykker på lagre en kopi, og så får man på dette. Vær også klar over med at man har muligheten til 3D-effekter, animere på tekst, og klippe og ordne og så videre. For dette verktøyet bilder, det brukes like gjerne til video som det brukes til bare stillbilder som vi har gjort i dette eksempelet.